Nå til et skolearbeid der studenten truer med juling hvis han stryker på eksamen. Det er selvfølgelig ikke helt sant, men det er mye vold når det spilles inn film i Moss. Og det er i de gamle fabrikklokalene til Peterson. Det er kulisser. Det er et kjapt bilde. Christian er på gulvet. Hvor er pistol og mobil? Pistol og mobil er helt normalt på en kveld som denne. Tagning 3, Erling finner gutta. Anders Pettersen er student ved Høgskolen Westerdal, og innspillingen av hans eksamensfilm er i gang. Jeg vil lage en actionfilm med en kvinnelig hovedrolle. Det er det vi driver med. Raya kommer fra... er blitt kidnappet fra sitt hjem i Bulgaria til et trafficking-miljø. Kulissene er den gamle nedlagte papirfabrikken i Moss, og her finner vi mange lokale krefter. Stuntmann John Smith Kabashi fra byen og hans folk har en viktig rolle. Og siden dette er en eksamensfilm, er det selvsagt viktig å ikke få stryk karakter. Men når regissøren har med seg stuntmenn, og det er en voldsfilm, kan han jo selvsagt true med juling. Sende John på det, ja. Ja, det er jo ofte det letteste.